About skal ta litt mer om litt repetisjon og veksling av valuta. Så forandrer jo planen, denne planen den forandrer seg jo litt. Hallo? Forandrer seg litt, men nå begynner vi å styre inn mot avslutning. Det er litt viktig hvordan det gjenstår, og hvordan vi legger opp de siste timene. I dag blir det litt valutahandel igjen, veksling, rekna litt på arbitrasje, og så skal vi snakke om forgreininger, forks. Det var jo en av oppgaven i arbeidskravet, at de har mulighet til å svare på det hvis de ønsker. Og så er fristen for å levere 11. november. Så er mandag. Ja. Hooks leverer et eller annet. Faktisk, hvis de skriver navnet ikke bare, så blir det også godkjent. Så, ja. Det poenget er at det leverer. På første timen etter, ja det blir jo tirsdag, neste tirsdag, så går vi gjennom arbeidskrav oppgave for oppgave. Bruker tid på det, og da tar vi litt tid. Så skal vi inn på andre kryptovaluta enn bitcoin. Vi har jo nevnt, vi har jo vært inne på delvis, men da skal vi ta det litt grundigere. Hva annet finnes der ute, tillegg til bitcoin? Finnes det jo mange, flere tusen. Vi skal se på det viktigste. Vi skal absolutt ikke gjøre noe mange. Og vi kommer til å bruke mer tid på det, kanskje. Mer tid på det som heter altcoins, alternativ valuta. Vi skal snakke om åpne og kontrollerte blokkjeder. Mikkjene er det mulig at det blir kun video, og da er tema regulering. Jeg skal gi beskjed om det. Jeg tror det blir bare video den dagen. Torsdagen i denne veka. Hva er det blokkjedeteknologien blir brukt til? Blir han brukt til noe annet enn verdioverføring, pengeoverføring? Se på noen eksempler. Men den 12. så tenkte jeg også å ta en gjennomgang. Altså, da diskuterer vi litt pensum, fordi jeg har fått noen spørsmål om hva er viktig, hvor mye er viktig, hva er det vi bør lese på til eksamen. Vi bruker litt tid på hva vi gjør noe da også. For dagen før eksamen er kanskje litt kort tid til å peke på de viktigste tingene. Så til dagens tema. Sist snakket vi om Forex, Foreign Exchange, valutahandel, kjempestort område innenfor finans. I verdi så er det det viktigste området. Og dette skjer OTC, via OTC, så da er over the counter. Det har jeg vel hørt i andre fag, kanskje. Er det et begrep de, jeg spurte vel om det siste, tror jeg. Er det et begrep de kjenner? Hva er motsatsen til OTC da, eller hva er? Det er en børs, en regulert børs. Det er på en måte motstykket til OTC. Amerikanske dollar er dominerende, og så var det altså ulike typer
valutahandel. Spot er det enklaste. Kjøp og salg i øyeblikket. Rett fram. Svarer de med forward på forward swap på futures. Det viktigste her er spot og forward swap. Så på et eksempel der, jeg har ikke det med nå, men det var jo hvordan du skal sikre deg. Hvis du selger vare i, du er i Norge, du selger laks og får oppgjør i enten euro eller amerikanske dollar, så har du kanskje innsatsvare i en annen valuta. Hvordan skal du sikre deg mot valutasvingninger? Der kommer denne her forward swap inn. Viktig instrument for å gardere seg mot valutasvingninger. Da er det måter du kan eliminere valutarisiko med å kjøpe og selge den valutaen, eller de valutaen som er involvert her. Både i øyeblikket og i viss tid i framtiden. Vi husker kanskje med base og quote, basisvaluta, noteringsvaluta. Base er den første delen av valutaparet, quote andre delen. Om vi oppgir det, så hvor mange enheter av noteringsvalutaen trengs for å kjøpe en enhet av basisvalutaen. Hvis de skulle ha angitt norske kroner og amerikanske dollar, og la oss si at kursen nå er, jeg sa på han i sted, han er 9 kroner og 13 øre. Hvis de skulle ha oppgitt da, slik som det der, hvordan ville det da se ut? Nok USD. Hvor vil det da stå? Hvis vi følger den regelen om at hvor mange enheter og noteringsvalutaen trenger du for å kjøpe en enhet av basisvalutaen? Forslag? Det kan jo de rekne ut like fort som meg da. Då vill det stå NOK skråstrek USD 0,1095. Det vill inte stå 9,13, så då är den kursen som vanligtvis blir uppgitt. Då måste det stå USD skråstrek NOK, då hade det stå 9,13. Ja. Du ser poängen här, hur det står först och sist här. Vi snakket om major, minor og exotic. Hovedpar er de fire der. Utgjør 85% av all valutahandel. Og så er det minor og exotisk, så er det ganske sjeldne valutapar. Eller kryss. Ja, kryss. Cross rate crosses, det var altså valutapar som ikke inneholder amerikanske dollar. Her er det mest penger involvert, mest likviditet, mindre i de der som heter minors, og mye mindre i de som er av eksotiske, sjeldne valutapar. Og dyrere til dyrere blir det mindre likviditet. Vi var inne på bid og ask. Kjøp-salg.
Bid. Hvor mye byr du for den valutaen du vil kjøpe? Ask. Hvor mye krever selger? Og spread, det altså differensen mellom kjøp og salg. Bid. Ask. Og den regner vi ofte i PIP. Price interest point. Vi var innom lang og kort, long, short, og helt i sin enkleste form, long, kjøp av et eller annet produkt, short, salg. Men vi vet jo også, det å shorte noe, det er jo å selge før du har kjøpt. Så på en måte skulle du tro det var umulig da, men det er ganske vanlig i denne bransjen. Du kan gå inn på en kontrakt der du sier at ok, jeg kjøper Bitcoin om en måned, og så selger du på en måte i øyeblikket. Da tjener du penger på at kursen går ned, for du får jo mer i dag enn du må betale en måned fram. Hvis kursen derimot stiger, så taper du penger. Det er et veddemål på kursutvikling. Vi snakket om bull market og bear market. Bull. Optimistisk, kursen går opp, bear, frykt, pessimisme, depresjon, alt er negativt, børsen går nedover. Den vanlige oppgjørstiden i finansielle markedet er det som heter T pluss 3. Og det er altså cirka 3 dager for å få fullført en handel. Det er jo helt utrolig da. Det gjelder ikke alle tilfeller, men i stor grad tar det 3 dager fra tidspunktet du inngår handelen. Det er det vanligste. Og 1 dag er det beste du kan få til. Og vi så også på at valutahandel, det foregår 24 timer i døgnet, men ikke i helgene, ikke på helgedager. Her vil kryptovaluta presse fram endringer, fordi den handelen skjer hele tiden. Ikke stopp i handel med kryptovaluta. Og dette vil nok også presse seg fram i andre deler av finanssektoren. Vi var ikke inne på, tror jeg, på det som heter Special Drawing Rights. Og det er det internasjonale pengefondet som har en egen valuta, så da heter SDR, Special Drawing Rights. Skrift, eller valutasymbolet er XDR. Hvordan er sett sammen og amerikanske dollar, euro, kinesisk yuan, japansk yen og britiske pund. Etter visst forholdstall. Størst andel amerikanske dollar. Ja, det ser du her. Forholdstall i. XDR er ikke noe du kan, finnes det ikke noe sedler eller noe mynter, eller, det er ikke en valuta som eksisterer annet enn som en målestokk. Så de som får overført penger fra IMF, de får vi da så og så mange SDR, men de må veksle det inn i en eller annen valuta, etter det forholdet her. Slik sett så minner dette, altså Facebook sin Libra, som vi skal gå litt nærmere inn på, den minner mye om SDR. Libra er også sett sammen, og de samme, nesten de samme valutaene, etter, altså planene i alle fall. Slik Libra er presentert nå, så skal 50% av
kursen være bestemt av amerikanske dollar, 18% euro, 14% japansk yen, 11% britiske pund og 7% Singapore dollar. Det er da Facebook sier at Libra skal inneholde per nå. Det kan jo kanskje forandre seg. Men vi ser at det er ganske likt, oppbyggingen er ganske lik så her special drawing rights, så IMF. Handel, hva har jeg tenkt her da? Det er jo dette her med hvordan foregår handel med kryptovaluta. Først, så, du må jo starte, så regel starte med vanlige penger eller fiat-penger, og så må du veksle deg inn i en eller annen kryptovaluta. Det finnes tjenester som selvsagt tilbyr det der, men det finnes også tjenester som bare veksler för de olika kryptovaluta. Krypto mot krypto. Bitcoin till Ether. Bitcoin till Litecoin. Ja, en hel hög olika. Så det är så regel två steg involverat. Först må du växla norska kronor då för att ta våra pengar. Först må du växla norska kronor till en eller annan kryptovaluta. Alternativt kan du då växla den kryptovalutan in i annan typ av kryptovaluta. Och så eventuellt växla den tillbaka till norska kronor. Detta är de vanligaste valutapar inom kryptovaluta. Bitcoin mot amerikanska dollar. Sammen med den här stablecoin, alltså stabil valuta, en tether som vi snakket om, så også er mye omsett. De to der er de absolutt viktigaste. Så kommer Ether mot amerikansk dollar. XRP, det er Ripple, heter den kryptovalutaen. BCH, Bitcoin Cash. LTC, det er Litecoin. Ja, de vanligaste valutapar. Okej. Okay. Räkning. Sätt igång. Räkna ut alltså arbitrage med också från förra gång kanske. Arbitrage, det är att utnyttja kursskillnader på olika börsvärde växlingsplatser. Alltså att kursen är högre en plats än en annan plats. Gjør at du kan kjøpe og selge samme valutapar med fortjeneste, utnyttet at det er ulike kurs. Her er et eksempel der en bitcoin er 6300 amerikanske dollar. En amerikansk dollar er 8,30 kroner. Og en bitcoin er videre 53.100 på i norske kroner, på en norsk vekslingstjeneste. Her amerikansk vekslingstjeneste er norsk. Så skal de rekne ut hva er arbitrasjemuligheten gitt at de har 1 million å investere. Kan de prøve å rekne ut da? Okej, okay, jag ger dig ett hint då. Flera måter att göra på, men en måte är ju att starta med norska kronor. Alltså vi har ju då 1 miljon att leka lika med. Gå via amerikanska dollar, gå via till bitcoin och så gå tillbaka till norska kronor. Hvis de följer den framgångsmåten där, så ska de komma fram till ett tal.
Så hvis du trekker fra den millionen, så hvis vi følger den oppskriften, da. Vi er ute til gevinsten her, altså hva kan du tjene på en slik handel? Vi starter med 1 million, og så regner vi den om i amerikanske dollar etter den kursen. Så regner vi amerikanske dollar om til bitcoin. Og så regner vi bitcoin om til norske kroner etter den norske vekslingskursen. Og da kom du fram til 1.15.491 eller noe slikt. Og hvis vi trekker fra den millionen vi starta med, da, så er gevinsten vår 15.491. Bare på å utnytte den vekslingsforskjellen, kursforskjellen. Det finnes noen enklere ja, kan diskuteres, men det finnes jo andre måter å gjøre dette på òg. For eksempel 6300 ganger 8,3 blir 52.100. Her er kanskje feil, men vi tar differansen på den der på 53.100. Da får vi 810. Altså, vi regner bare ut hva er amerikanske kursen i norske kroner, altså 6003 ganger 8,3. Sammenligner den med norske kursen og får en differanse på 810. Så regner vi 1 million nok om til bitcoin ganger med 810, og det samme svaret. Så det er flere veier til målet her, men kanskje noen, jeg vet ikke hvordan det er enklest og lettest. Vi har en oppgave til, og dette her er jo, når det er slik som i det forrige eksempelet, dette, det er tre ulike valuta involvert, og da kaller vi det triangulering, altså den måten å rekne ut arbitrasjemuligheter, er triangulering. Det er mye, mye likt her. Sant? Vi starter her med kursopplysninger. 1 kanadisk dollar er 0,9 amerikansk dollar. 1 New Zealand dollar er 0,3 amerikansk dollar. 1 kanadisk dollar er notert til 0,302 New Zealand dollar. Her starter vi med 1 million amerikanske dollar. Hva er muligheten her? Samme framgangsmåte, da.
hva vi sitter igjen med. Altså, ja, vi sitter igjen med USD. Ja. Starter med USD, sitter igjen med USD. Så framgangsmåten er jo først, vi har 1 million amerikanske dollar. Rekner den om til kanadiske dollar i første omgang. Så rekner vi kanadiske dollar om til New Zealand dollar. Og så til slutt New Zealand dollar til amerikanske dollar. Jeg tror det er det samme rekkefølge, men du starter jo, du skal jo enda med samme valuta som du starter med. Så her hadde vi fått samme svar hvis vi hadde, i stedet for å begynne med USD til kanadisk dollar, så kunne vi ha begynt med USD til New Zealand dollar. Og så gått via kanadisk dollar, og så tilbake til. Det skal gi samme svar. Hvis vi tar den første da, først konverterer vi den million dollar til kanadisk dollar for 1.100.111.111. Konverterer det til New Zealand dollar for så mange New Zealand dollar. Tilbake til USD. 1.006.667. Svaret er da 6.667 dollar er arbitrasjemulighetene våre. Hvis vi utnytter den kursforskjellen. Vi skal alltid tilbake til den valutaen vi startet med. Altså hvis du satser norske kroner, så skal du rekne ut arbitrasjemulighetene i norske kroner. Og hvis vi starter med amerikansk dollar, så skal svaret være i amerikanske dollar. Men bortsett fra det, så er det jo for så vidt det samme hva rekkefølge du bruker her. Den er grei, den, ikke han da? Skal vi ta litt om kryptovaluta, elektroniske kontanter, det er jo, og dette har jeg hentet fra en av de pensum, et av de pensum som er lagt opp, Case for Electronic Cash, det er noen argumentasjon for hvorfor trenger vi kontanter, hvorfor trenger vi fortsatt kontanter, og da, enten fysiske eller digitale da. Hovedsaken her er, og igjen, jeg viser til den rapporten der da, et kontantfritt samfunn er det samme som et overvakningssamfunn. Det legger forholdet til rette for full overvakning. Hvis alle betalingene våre er med vanlige bankkort, VIPs, kreditkort, så legger vi igjen spor overalt. Så er mye spørsmål, vil det bli utnyttet, men i alle fall sporet ligger der, ja. Og vi vet jo da at i hvert fall i skandinaviske land, en del andre også, asiatiske, men skandinaviske land selger ja, Norge, Sverige, Danmark, kanskje Finland, jeg er litt usikker på Finland, men sannsynligvis. Så går fysiske kontantene, de minker stadig, utgjør nå bare 2-2,5% av en gang våre M1. M1, hva var M1 da? Det smale pengebegrepet. Kontanter, ja. Ja, kontanter og bankkonto, bankinnskott. Penger på bankkonto. Det smale pengebegrepet. Litt større andel av antall betalinger, fordi at det, fortsatt så blir kontanter brukt til bittesmå betalinger, altså små summer. Men i andel av pengemengde, så
veldig lite. Tyskland, litt usikker på tallene, men der er fortsatt 70-80% kontantbetaling. Hvorfor tror de at Tyskland utmerker seg på den måten? Hva er det så spesielt med Tyskland, da? Tyskland har jo da òg Altså, nå er jo Tyskland et land. Tidligere var det Vest-Tyskland og Øst-Tyskland. Det er 9. lørdag er det 30-årsjubileum for Berlinmurens fall. De har jo da på en måte det verste fra to sider. De har jo da Nazi-Tyskland med alt det innebar av kontroll og overvåking. Og så har du tidligere Øst-Tyskland, DDR, som også var et overvåkingssamfunn av dimensjoner. Så det er ikke merkelig at de har en slik inngrodd skepsis til overvåking. Personvern står utrolig sterkt i Tyskland. De er voldsomt opptatt av det. Skulle bare mangle. De har fått det inn dobbelt. Så der er det fortsatt langt fram til kun digitale. Og det vil nok være opptatt nå at de fortsatt har et at de også har et digitalt alternativ med kontanter. Og vi hørte jo han som var i Norges Bank snakka om arbeidet deres med å se på skal de lage et digitalt alternativ til dagens sedler og mynter. Det er jo ikke bestemt, men de ser jo på aktuelle alternativ. Kryptovaluta er jo et alternativ alt i dag. Men hvis det skal være et godt alternativ, så må det jo være slik at vi kan bruke det mange plasser. Og det er det ikke i dag. Og da er det jo ikke noe reelt alternativ. Det kan bli det. Det kommer an på utbredelse. Dette bildet tok jeg på et hotell i nærheten. Det var ikke der vi var mandag, men det kunne vært da. Men det var et Scandic hotell. Er det da lov? Nei. Det er etter norsk lov, så er ikke det da lov. Selv om stadig flere setter opp like skilt, ikke bare hotell. På en måte så kan du kan forstå det ut ifra altså hvis du ser det fra deres side, sånn, så de har ikke lyst til å håndtere kontanter med de utfordringene det er både å oppbevare og veksle alt dette her. Men samtidig så er sedler og mynter, altså norske sedler og norske mynter, er det som heter tvungent betalingsmiddel. Og det betyr at mottaker er nødt til å ta imot den typen penger. Hvis ikke noe annet er avtalt. Altså, når du går inn på et Scandic-hotell i en annen plass, så har du sannsynligvis ikke avtalt med deg at du aksepterer deg da, altså at det er greit at du ikke kan betale med kontanter. Sannsynligvis ligger det ikke en slik avtale før. Da har de ikke lov å... Ja, da er de pliktige til å ta imot kontanter. Og så er det slik at selv om lovverket på en måte er relativt klart, så er håndhevingen vår uklar, og det er uklart hvilke maktmiddel og hvem som kan gjøre hva her da. Så Norges Bank de har sendt et brev til Finansdepartementet og bedt om en klargjøring her. De har også bedt om at Forbrukertilsynet får myndighet til å ilegge gebyr, bøter, hvis noen bryter den finansloven i paragraf 38.
står det jo at forbruker har alltid rett til å foreta oppgjør med tvungne betalingsmidler hos betalingsmottakeren. Tvungne betalingsmidler, sedler, mynter. Altså tvungne betalingsmidler er sentralbankpenger. Det er ikke kontopenger. Konklusjonen var, tok vi jo i starten, men kontanter er viktig hvis vi skal ha et overvåkingsfritt samfunn, og økonomisk sett. Så at det finnes et alternativ, selv om at du kan si at det ikke er mange som bruker det, men det er viktig at det finnes et alternativ. Det kan jo komme til. Ok, børs, vekslingstjeneste. Jeg tror det var spørsmål sist og hva er forskjellen på børs og vekslingstjeneste, men dette var vel også et arbeidskrav i kanskje en oppgave. Ja. Vi ser jo dette her i lys av krypto. Veksling, kryptovaluta, men det gjelder jo for så vidt generelt da. En børs er jo en markedsplass der kjøper og selger av et eller annet, i dette tilfellet kryptovaluta da, men det kan være hva som helst. En børs er en markedsplass, kjøper og selger møtes, det er ganske viktig. Når du handler på en børs, så er det ikke børsen som er egentlig motparten din, du handler ikke av børsen, det er typisk bare markedsplassen. Du handler da med en selger, kjøper-selger. Og vi snakker om kryptohandel her, så er det en handelsplass mellom individuelle aktører, mellom personer. Og børsen er da egentlig en matchmaker. Sørger for at kjøper-selger blir enige, tilbyr verktøy for å få gjort handelen. Og børsen kan jo også oppbevare i dette tilfellet kryptovaluta, både vanlige penger og kryptovaluta, det kan han gjøre, men du handler ikke med børsen slik sett. Finns det også kryptobørser som bare veksler kryptovaluta? Det har med regulering å gjøre, da slipper de unna en del vanskelige ting. Så reguleringsmessig så er det en del som satser bare på å håndtere kryptovaluta. Vekslingstjeneste derimot, det kan være også av to typer. I tradisjonell vekslingstjeneste, da kjøper du og eventuelt selger kryptovaluta til vekslingstjenester. Det er ikke matchmaking. Du handler med vekslingstjenester. Hvordan vekslingstjenester kan lagre pengene dine, enten de er i form av norske kroner, euro, dollar eller bitcoin, kryptovaluta. Men de trenger jo ikke gjøre det. Det finnes jo flere norske, ikke så mange norske vekslingstjenester, men det finnes jo en kar i Florø som driver i tjenester som heter bitmynt.no. Sturle Sunde heter han. Han hadde en forelesning på fjorårets seminar, ikke i år da, men så han forklarte litt forskjell på de ulike vekslingstjenestene og børsene. Han lagrer ikke. Hvis du kjøper krypto, bitcoin for eksempel, Johan, så lagrer du det, så sender han det til deg på for eksempel Dropbit lommebok i annen lommebok. Han unngår jo da risikoen med å sitte på kundene sine penger. Og det er voldsomt viktig, fordi det er jo særlig disse her vekslingstjenestene som oppbevarer valuta for kundene. De er utsatt for
hacking har vært mange og store innbrudd og skandaler. Så finnes det òg rene krypto-hackingstjenester som igjen ikke håndterer fiat-penger. Stort sett av reguleringsmessige grunner. Ja, det finnes jo òg mobilapper som leter deg relativt enkelt veksle mellom ulike typer kryptovaluta. Da kan du ha flere typer på samme lommebok. Dropit gjør vel ikke det, men det finnes andre som håndterer flere typer kryptovaluta. Ja, så finnes det òg hybrider, som er da tjenester som håndterer deler av en vekslingsprosess. Her er local bitcoins den viktigste. Det gir en oversikt over det egentlig. Der er det kjøp og salg mellom privatpersoner. Men det er på en måte en, kaller en portal av nettjenester som viser en oversikt over kjøpere og selgere på nesten som en slags børs. I tillegg så tilbyr de òg det som heter escrow. Altså, hvis du kjøper bitcoin av en fremmed person, så er det stor risiko inne i bildet. Du kan jo da sende norske kroner eller hva det måtte være til den personen. Du kjenner ikke vedkommende. Altså, hva er risikoen for at vedkommende ikke sender deg en bitcoin som du skal ha? Den kan jo være stor da. Og selv om det er jo akkurat som på Finn og andre handelsplasser, så er det en slik rating. Sant? Men likevel. Og local bitcoins, de tilbyr da de sitter på en måte i midten her, og så sørger de for at pengene fra deg, de går ikke til vedkommende du handler med før du har fått dine bitcoin. De passer på at handelen blir fullført. Og hvis det skjer et eller annet feil her, så blir det jo da en tvist, og de prøver jo da å løse den tvisten. Det var vekslingstjeneste og børsa. Så over til et viktig fenomen, og det er jo forgreininga. Fork på engelsk. Det er ikke spesielt for kryptovaluta, bitcoin og andre, men følgen av denne type forgreininger blir alvorligere i kryptovaluta enn dette er vanlig i all åpen programvare. Vi har hørt om open source software, kanskje. Fri programvare, åpen kildekode. Det er programvare der hvem som helst kan laste ned koden, gjøre endringer, lage sin egen valuta. Det er en ganske vanlig modell for programvare i dag. Ikke alle. Microsoft, kan du laste ned Word, lage din egen tekstbehandler? Nei. Den koden er ikke tilgjengelig for meg og deg. Så det er lukka programvare. Men all kryptovaluta, alle ja, jeg tror det er 100% av programvaren involvert i kryptovaluta er åpen. Ligger åpen tilgjengelig, fritt lasta ned, gjør endringer. Og det betyr at da kan du òg, og det er vanlig i åpen, fri programvare, det er vanlig at du får forgreininger. Har du hørt om Linux? Aldri hørt Linux. Det er et operativsystem på samme måte som Mac OS og Windows, men brukt stort sett på servere. Når de går inn på en nettside, nesten uansett hvilken nettside de går inn på, så er sannsynligheten for at det er en Linux-server som svarer ikke,
ganske stor. Han er nesten 100%. Det er et voldsomt vanlig operativsystem på server-type maskiner. Det er fri programvare, åpen programvare. Den finnes i mange, mange versjoner, fordi folk har da lastet ned koden, gjort små forandringer, laget på en måte, på sett og vis i nytt program. Alt stammer fra den opprinnelige Linux, men så har det vært små forandringer. Det er akkurat det samme som skjer i kryptoverden, der det er fritt fram å laste ned og gjøre forandringer. Og sånn enkelt. Det er to typer forgreininger, eller forks. Det er det vi kaller en hard forgreining, hard fork. Det er slik som disse her jernbanespore her. Vi ser hovedsporet fortsetter rett fram, og så er det en avsporing til høyre. Og de fortsetter på hver sin ruta. De har et felles spor her, kommer en eller annen plass ifra, og så fortsetter de i to ulike retninger. Samme skjer da med en hard fork i en kryptovaluta. De har en felles historie, og på et eller annet tidspunkt så skjer et eller annet, det gjør at de deler seg, går hver sin vei. Og da er de ikke kompatible lenger. Da får vi egentlig to kryptovaluta, der vi hadde en, får vi to. Det er hard fork. Ikke kompatibel bakover. Altså, etter at endringene har skjedd, så vil ikke de to systemene kunne snakke sammen lenger. Og så har vi også noe som heter softfork, altså en myk forgreining. Det er da en endring i koden som er kompatibel bakover, altså som gjør at de som har eldre versjon, de som ikke oppgraderer til den nye endringen, de kan også være med i samme kryptovaluta. Da får du ikke den avsporingen som du har her. Da fortsetter alle på samme sporet, selv om de kjører ulik versjon av programvaren. Hard fork, soft fork, viktig begrep her. Vi kan illustrere dette på en annen måte. Vi har her tre sirkler. Vi har den heltrekte sirkelen, så da en illustrasjon av den opprinnelige programvaren. Vi snakker om kryptovaluta her nå. Hvis vi innfører en endring som er av typen soft fork, så betyr det at vi strammer inn på reglene. En innstramming av reglene. Tenker dere nå den opprinnelige sirkelen? Tenker dere flate innholdet, eller der den rommet? Den nye sirkelen, den vil romme en del av det samme området. Altså er fortsatt innenfor der den var før. Men hvis vi gjør en endring her som innebærer en hard fork, så utvider vi området. Da slakker vi på reglene. Og da får vi en programvare som ikke er kompatibel med den opprinnelige. Så hard fork, vi utvider reglene eller slakker på kravet. Alt etter så. Soft fork, innstramming av reglene. I Bitcoin så er det en grense på blokkstørrelse på 1 megabyte. Den har vært nesten til å starte. Altså Bitcoin-blokket kan ikke være større enn 1 megabyte. Og så kommer det en endring som gjør det litt vanskelig. Men vi holder fast på den. 1 megabyte er størrelsen på Bitcoin-blokken. Hvis vi hadde
forandra bitcoin-koden og sagt at fra nå av så er det bare, så går vi ned på størrelsen. Nå ser vi at nå er det bare 750k for eksempel. Så er det lov, da går nye grenser går på 750k, altså vi har strammet inn reglene. Alle de som kjøver den gamle programvaren, de vil fortsatt godkjenne de nye blokkene, sant? Fordi de er under 1 megabyte. Alle de nye blokkene vil være under 1 megabyte. De gamle reglene gjelder for så vidt fortsatt. Hvis vi derimot hadde utvidet og sagt at den nye grensen er 2 megabyte, så skal vi ha 2 megabyte store blokker, så ville ikke de som ikke oppgraderte til den nyeste programvareversjonen, de ville ikke ha godkjent blokker større enn 1 megabyte. Da får vi en hard fork. Vi får en avsporing. Vi får egentlig to forskjellige kryptovaluta. Andreas Antonopoulos, han har en metafor her, der er en vegetarrestaurant. Utgangspunktet er en vegetarrestaurant. Har vegetarmat på menyen. Hvis den restauranten plutselig begynte å servere kjøttretter, så ville det være en hard fork. Da ville en del av de som pleide å gå på restauranten, de kunne jo gå der, men de ville sannsynligvis ikke gå der lenger. Men hva om de da gikk fra vegetar til vegan? Alle som pleide å ete der, kunne fortsatt ete der uten at det var problem for dem. Vegan er et subset av vegetar. En innstramming. Så alle kundene kunne fortsatt gå der hvis de ville, men ikke hvis du gikk over til kjøtt. En vegetar til kjøtt, det er en hard fork. Vegetar til vegan, soft fork. Og så er det jo noe interessant som skjer når vi får en slik forgreining, en hard fork, så har disse to felles historikk. Tenk igjen på dette her jernbanesporet. Vi kommer fra samme plass. Vi har en felles historie. Vi har felles blokker og transaksjoner frem til et visst punkt, og så deler de seg. La oss si at dette er bitcoin, dette her sporet her. Og la oss si at Einarika, alle for så vidt, la oss si at alle de nå hadde en bitcoin her i plass, før delingen. De eide en bitcoin, og så deler de. Det skjer en forandring i programvaren som gjør at det er en hard fork, som gjør at bitcoin deler seg i to valuta. En bitcoin som er lik med den gamle, og så fortsetter rett frem. Og så er det noen som gjør en endring som ikke er kompatibel, og så fortsetter i en ny valuta, en ny bitcoin-type. Hva vil da skje med den bitcoin-dikka? Så de eide den før dette tidspunktet. Husk at her er en felles historie. Historikken er lik. Herifra og bakover, og så blir den ulik fremover da. Det ville bety at de, i stedet for å ha en bitcoin, ville få to bitcoin. De ville beholde den ene bitcoin på den vanlige blockchain, og så ville de også ha fått en bitcoin av den nye typen. Uten at de har gjort noen ting. En bitcoin blir til to. Ikke av samme type, men en bitcoin av den gamle typen, en bitcoin av den nye typen.
Så ved første øyekast virker jo dette voldsomt bra, da. Plutselig så har du dobbelt så mange bitcoins som du hadde. Forutsett at de har samme verdi, da. Og det har de jo selvsagt ikke. Ja, de kan ha det, men sannsynligvis har de det ikke. Det er ganske forvirrende, fordi det oppstår en del problemer med dette. Men du får altså da en bitcoin på den gamle, en bitcoin på den nye blokkjeden. Og hvordan vet du hva som er hva da, når du skal da bruke de bitcoinene? Da kommer det inn i et problem. Du kan risikere å bruke feil bitcoin. Det er ikke lagt inn noen sikkerhetsmekanismer her. Kan du risikere at du bruker feil bitcoin hvis du skal bruke en bitcoin til et eller annet? På en måte fungerer dette litt som en emisjon. Har du vært borte i emisjon i aksjeselskap? Kanskje det er eget valgkvalg, jeg vet ikke. Altså, emisjon er jo at du utvider aksje, du lager nye aksjer, egentlig. Og da, effekten er jo at du vattner ut. La oss si at det var et selskap med 100 aksjer, du eide 10 aksjer, da hadde du 10% av selskapet. Og la oss si at de gjorde en emisjon, de laget 100 nye aksjer, og du kjøpte ingen av dem. Da har ikke du 10% av selskapet lenger, du har 5%. Du blir vattnet ut, så det heter. Den ene effekten. Den andre effekten er jo at du kan jo få fram underliggende verdier her. Det kan jo hende at verdien av de to nye, eller den gamle pluss den nye, kan hende at verdien av de er høyere enn da verdien av den gamle var før splittelsen. Det kan jo tenkes. Vi skal se på noen eksempel, for det finnes mange eksempel innenfor bitcoin-systemet på at dette har skjedd. En av de mest dramatiske, det skjedde for 2 år siden, i august, 1. august 2017. Da skjedde det en hard fork, vil si. Noen gjorde en endring her i det som heter Bitcoin Cash. Og da det de gjorde var at de økte blokkstørrelsen til 2 megabyte. Den eksempelet som jeg snakket om. Den vanlige Bitcoin, som nå heter Bitcoin Core, er på en måte den opprinnelige Bitcoin. Det er noe diskusjon om det. Dette er nesten så religionskriger. Den uenigheten som er i disse miljøene, egentlig finnes de overalt i samfunnet. Finnes de i hvert fall i open source-miljø. Uenighet om hva retningen skal gå. Her resulterte det i en forgreining. En ny valuta som ble kallet Bitcoin Cash. Og den som da eide, tilbake til eksempelet med Rikard, de hadde en Bitcoin her før splittelsen. Etterpå så har de fortsatt en bitcoin på den grønne delen, eller den bitcoin core, men de har også en bitcoin cash, fordi bitcoin cash bygger på samme historikk. Kan ikke starte på null. Ikke med den typen forgreining. Nå har de 2 bitcoin, en skikkelig bitcoin, og så har de en bitcoin cash. Og så er det viktig at det er noen innebygde sikkerhetsmekanismer her. For hvis ikke, så la oss si at de ønsker på et tidspunkt å veksle inn den bitcoin til norske kroner. Hvis det ikke er noen sikkerhetsmekanismer her, så kan det hende at de tar feil bitcoin. Og så får de betalt bare for en bitcoin cash, så er verdt bare bitt litt grann i forhold til den bitcoin. Stor verdiforskjell på disse.
Hva gjør de da hvis Nå har jo de noe bitte lite på denne drop-it-lommebøken deres. Ingen stor fare hvis det skjer noe nå i framtiden. Men i prinsippet skjer akkurat det samme. Sant? Hvis det skjer en forgreining nå, det gjør det sikkert da, så får de egentlig dobbelt opp i beholdning. Ja. Det vokser jo da, kanskje. Sannsynligvis. I dette tilfellet så er det ingenting å være urolig for. Det er så små som mat betyr ingenting. Men la oss si at de hadde store verdier her da. Det beste du kan gjøre, det beste rådet når noe slikt skjer, det er sitte musestille. Helt i ro. Ikke gjøre noe. Fordi hvis du gjør noe da kort tid etter en slik forgreining, så risikerer du å gjøre noe dumt. Så det beste rådet er ikke gjøre noe, for røyken har lagt seg, og vi ser at det er ok, det er bygd inn noen sperre, like at ikke du ved en feil bruker feil type valuta. Vi husker den frikanten her, trilemma som vi snakket om, der vi må vega ulike ønska egenskaper opp mot hverandre. Og trilemma betyr at vi kan aldri oppnå alle tre på en gang. Vi må gi avkall på noe. Hva er det bitcoin har gitt avkall på? Helt bevisst. Skalering. Håndterer ikke mange transaksjoner i sekundet, har ikke stor kapasitet, er dårlig slik sammenlignet med andre betalingssystem. Og det har vært grunnlag for store diskusjoner i flere år. Og det kulminerte i, for 2 år siden. Intens debatt. Hva skal en gjøre for å bøte på det problemet her? En gruppe mente at vi nødde opp å øke på blokkstørrelsen, få plass til flere transaksjoner, da øker vi kapasiteten. Det var en gruppe. Big blocks, det ble kallet. En annen gruppe mente at det er farlig å lage en slik hard fork. Dette ville være en hard fork. Og særlig farlig hvis det er en omstridt endring. Hvis alle er enige, så å si alle, da er det ikke så farlig. Men hvis det er litt uenighet her, så er det farlig. Fordi da risikerer du å ende opp med to kryptovaluta i stedet for én. Så de mente at det er alt for farlig å gjøre det her. Vi må bare holde på den grensa. Ikke øke. Flere års diskusjon. De som ikke ville øke blokkstørrelsen, de mente at vi må prøve å løse det med kapasitet skalering på en annen måte. For eksempel med å lage en løsning som løfter ut bort fra blokkkjeden, det som vi da kaller Lightning Network, som vi viste litt tidligere. Det er en mulighet. Og så var det en luring som kom opp med en løsning som øker kapasiteten, øker egentlig plassen i blokken uten å øke den fysiske størrelsen. Vi skal ikke gå mer inn på, men den heter da Segwit. Det var et forslag da, der kunne du øke kapasiteten uten å måtte gjøre en hard fork. Det var type soft fork. Mye mindre dramatisk. Egentlig ufarlig. Risikerer ikke å lage enda en ny valuta. Så så vi egentlig da det her maktspillet utfolde seg gjennom hele 2017. Og våren så var det i gruppa, i mindre gruppa, det var 10 aktører, samlet seg i New York og laget et forslag, laget en avtale, New York Agreement, New York-avtalen. De laget et forslag som de kaller Segwit 2X,
i det begrepet ligger ja, en skulle innføre den segwit-endringen, men samtidig skulle en også øke blokkstørrelsen til det doble. 2x betyr da en dobling. Det var jo et forsøk på et kompromiss mellom de to ulike synene. Det problematiske her var at det her var en liten gruppe på egen initiativ. Det var ingen, det var i hvert fall ikke en demokratisk prosess. Det var en liten gruppe som prøvde da å gjennomføre endringer. Og det ble masse ufred etter den der avtalen. Motstanden mot det forslaget vokste etter kort. Det ble sett på som en konspirasjon, rett og slett. Og det var særlig da bitcoin-brukere, fullnode, som var skeptiske til forslaget. De som foreslo dette her, det var særlig representanter for graverne, miners, og så var det en del sentrale investorer. Utviklerne var ganske skeptiske, bitcoin-brukerne var i alle fall skeptiske, de fleste. Segwit ble aktivert, altså han ble kommet inn i programkoden på sommeren 2017. Men det spilte ingen rolle om de som ikke oppgraderte, kunne fortsatt være med på samme blokkje, samme bitcoin. Hadde ikke noen betydning egentlig. Og 1. august så var det en gruppe som gjorde en endring i bitcoin-programvaren. De økte blokkstørrelsen til 2 megabyte. Dobla den altså. Og vi fikk jo den situasjonen som jeg illustrerte med den forgreiningen da du hadde 1 mega, nei, du hadde 1 bitcoin på den gamle, og så fikk du 1 bitcoin på den, på begge de to greinene. Den diskusjonen om Segwit 2x den fortsetter utover høsten. Helt til rett før, den skulle jo innføres i midten av november, 2 år siden. Men en vika før den skulle iverksettes, så trekte de flere av de som stod bak forslaget, trekte forslaget. Og det ble ikke noe ut av det. Og da i mellomtiden så hadde bitcoin-brukeren full node, mange av de fleste vil jeg si, hadde trua med at hvis den var innført, så ville de lage sin egen endring. Fordi, hvordan har bitcoin-brukere, altså fullnode, hvordan har de makt? Hva kan bitcoin-brukere gjøre og ikke gjøre? Deres makt ligger jo i at de kan velge hvilken programvare de vil kjøre på PC-en sin. De kan velge om de vil laste ned en forandring eller ikke gjøre det. Og i det så ligger det ganske stor makt. Så ingen andre kan jo da tvinge dem til å kjøre en bestemt versjon av programvaren. Hvis vi alle her var fullnodebrukere, så sto vi helt fritt om vi ville ta i bruk en endring eller ikke. Alt i alt så enda jo dette med egentlig en styrking av den, kaller en den opprinnelige bitcoin da, bitcoin core. Og bitcoin-brukeren fullnode kom jo ut styrka her og fikk vist at de har òg stor makt i dette her triangelet, det her maktfordelingstriangelet. Graverne kan ikke diktere bitcoin-brukerne. Heller ikke omvendt, sant? Og det samme gjelder jo for utviklere, programvareutviklere. Det var borgerkrigen i 2017, og så var det en ny borgerkrig. Den skjedde jo da i
den greiene som da heter Bitcoin Cash, den ble igjen splitta i to. Og den enda i noe som heter Bitcoin Cash ABC og Bitcoin Cash SV. SV står for Satoshi's Vision. Hvordan, la oss si, vi går tilbake til situasjonen der vi alle sammen hadde en bitcoin før alt dette her startet. Vi hadde en bitcoin ved inngangen til 2017. Hvordan ville situasjonen for oss, gitt at vi ikke gjorde noen ting da, hvordan ville den ha vært etter 15.11. i fjor, der Bitcoin Cash splittet igjen i to? Hva ville beholdningen din ha vært da? Jo. Hvis de nå går inn på, ta oss og gå inn på CoinMarketCap igjen, den som jeg var inn, den gir liste av de mest verdifulle kryptovalutaene. Og så ser de på kursen på Bitcoin, Bitcoin Cash og Bitcoin SV. Hvor ligger de på? Bitcoin er jo på topp her med 9000 og et eller annet. 290, ja. 133. Ja. De sier da at de kaller avskallingene, de sier nye, kan egentlig kalle det altcoin da, det er jo ikke bitcoin egentlig. Der er jo også en voldsom stor strid da. Alle vil prøve å bruke bitcoin-navnet, selvsagt sant. Det er jo her er branding og innarbeidt merkevarenavn. Men i realiteten er dette altcoin, altså alternativ valuta. Altså det er jo mye mindre verdt enn hovedbitcoin, Bitcoin Core. Ja, det er de. Så det er jo sånn, vi vet jo ikke noe om utviklingen her, men så langt da, men nå har vi ikke, vi har ett år og to år sant, siden dette skjedde. Så langt så kan vi si at de har fått egentlig minimal betydning. Men for oss som da hadde bitcoin før dette skjedde, det vi kunne ha gjort da, først så måtte vi sitte musestille, og så, når røyken la seg etter den første splittelsen, kunne vi vurdert, er det lurt å bare selge bitcoin cash nå? Vi tenkte så at kanskje går den ytterligere, hvem vet da, sånn, la oss si at vi gjør det. Så kunne du jo selge den, du kunne veksle den inn i vanlig bitcoin, eller du kunne selge den for norske kroner. Og det samme kunne du gjøre når denne her enda en splittelse skjedde. Da vil du også. Eller vil du da? Nei, la oss si, hva ville det skjedd? I 2017 skjedde jo den første splittelsen. Og da fikk du en bitcoin core og en bitcoin cash. Så tok du å veksle inn den Bitcoin Cash før 15.11. Hva hadde da vært situasjonen din etter at du veksla inn Bitcoin Cash før neste forgreining? Ja, nei, da hadde du vel hatt bare én da. Hvis vi går tilbake til dette her, ja, vi kan ta den.
La oss si at du valgte å veksle inn den Bitcoin Cash som du fikk etter 1. august. Og her framme så delte jo den der seg i to igjen. Men da hadde ikke du noe Bitcoin Cash. Du hadde ikke fått noe Bitcoin SV. For du har alt gitt fra deg. Den som da splitta seg igjen. Ja. Så neste ikke øvelse, men hvis jeg nå går gjennom lista på CoinMarketCap, vet ikke hvor mange får de opp de 100 første. Ja, se hvor mange bitcoin-forgreininger de finner. Det er ikke noe eksakt, men de kan jo ta dem ut av navnet. Da. Ja, de heter vel da bitcoin et eller annet. De tre første greiene er bitcoin, og så er det bitcoin cash, og så er det bitcoin SV. Og så har vi Nei, det er jo helt andre. Stemmer. Stemmer. Hva sier du da, egentlig, hardfolk? Bitcoin gold? Bitcoin diamond? Dette var jo blant de Jeg vet ikke om det er flere på Det er vel de blant de 100 største. Men hvis de hadde søkt på Bitcoin Forks eller noe, så hadde de fått opp Det fins en oversikt over det. Jeg tror det er Sist jeg sjekka, så var det over 70 forgreininger. 70 ulike. Altså La oss si jeg som har hatt bitcoin i god stund, da. Jeg har da egentlig over 70 ulike valuta, bitcoin-valuta, i teorien. Ja, ikke bare teorien. Jeg har jo det. Men altså Det fins på en måte nesten ikke noen måte å Altså, de største, da, de kan du jo Det kan du jo prøve å veksle inn. Da. Der er det vel, for det finnes jo vekslingstjenester som tar og veksler dem. Alle de andre Det er på en måte nesten ingen måte å få ikke ut verdiene på en måte. Hvem er det som tar imot Hvordan skal du Da må jo den vekslingstjenesten akseptere den typen, da. Nei. Altså, de som gjør det, det er jo som du sa i stad, sant, at de får jo en viss verdi, da. Og så er det jo det første en spekulasjon her. Sant? Noen tjener nok på dette her. Og så er stort flertall taper her. At de får ikke brukt det. Sant? Det ligger jo der bare. Det er på en måte død kapital. Ja. Jo, men du er avhengig av å finne noen som da vil veksle. Ja, så er villig til å gjøre den vekslingen, da. Enten det er privatpersoner eller vekslingstjenester som tar imot de ulike typene. Og noen av disse her vil jo være voldsomt vanskelig. De er så små, og de er så på en måte eksotiske at Ja. Nei. Ja. Stor Ja. Men mange av disse her er jo forsvinnende små, da. Men noen er det jo som tjener på dette, sant? Ellers så hadde det jo ikke vært så mange. Det er jo På den lista så er det over 3000 ulike valutaer. Vi skal se mer på denne altcoin fenomenet. Dette er jo for så vidt Dette er én måte å lage altcoin på, altså lage nye kryptovaluta på, med forgreining. Og så fins det andre måter å gjøre det på. Der det ikke er forgreining, sant? Men for eksempel, hvis du tar bitcoin-koden i kveld, og så lager du gjør du en Du sier at istedenfor 21 millioner, så skal det være 42 millioner. Og så kaller du det Ingvild-coin eller et eller annet.
Så får du, da lager du inn altcoin. Men du har ingen felles historikk med bitcoin, sant? For du begynner på null. Når du har gjort den endringen, legger programmet ut, og så håper du at andre vil ta det i bruk, så begynner du på null. Det er den andre måten å lage altcoin på. Du kan òg skrive et program helt